det jeg tror viktig når vi har debatt om eierskap I Norge å være klar over at 9 av 10 norske bedrifter har færre enn 10 ansatte. Så det behov for et ganske bredt mangfold av eierskap. Vi trenger mer langsiktig eierskap, vi trenger mer aktivt eierskap. Vi har behov for eiere som skjønner at vi må bruke mye penger på å investere I konkurransekraft om 3 til 5 år. Og så tror jeg da at du får en aksjonærmasse som forandrer seg noe over tid, etter hvert som selskapet utvikler seg. Det viktig. Mm. Og det må du klare å tiltrekke deg gjennom investorarbeidet og gjennom det arbeidet du har mot markedet. Jeg tror det viktig å få inn eiere som har spisskompetanse, kan stille krav og som hjelper selskapet videre. Jeg tror vi trenger flere mennesker I vår verden. Enkeltpersoner, fond, private equity, AS-ordninger, hvor man faktisk bryr seg om hva man eier. Det har vært veldig mye blindhet. Private equity har faktisk har I hvert fall introdusert I en litt sånn, konkret form, urgency. I tillegg så har de vist at ved å insentivere herfra til måneden, og gjerne med litt ekstra leverage og kickers og greier, så klarer du å få ledelsen til å opptre som private eiere. And when private equity is executed well, it delivers. It's a great ownership model. It focuses on shareholder value. It aligns incentives. Private equity firms increase productivity on average by 2%. In the top quartile, large cap private equity firms consistently outperform public markets by 500 to 700 basis points. So the model well execute delivers.